Når oljeindustrien etablerte seg i Stavanger på 60-tallet, så var det mange av de som flyttet hit fra utlandet som hadde med seg kone og unge. På denne tiden så var husmorrollen i endring. På grunn av økt behov for arbeidskraft så hadde regjeringen endret husmorpolitikken. Og utover 70-tallet så kom jo kvinnefrigjering og opprør mot de etablerte kjønnsrollene. På denne tiden så var det mange flere gifte kvinner som begynte å jobbe utenfor heimen, og i tillegg så fikk en økning av kvinnelige studenter. Det var også mange flere kvinner som nå valgte å gå inn i yrker som tidligere hadde blitt regnet som mannsyrke, som for eksempel var kranfører eller sveiser. Fra 1977 så hadde nok fast ansatte kvinner som jobbet ute på norsk sokkel. Det skjedde først her på Frigg. Og om dette er noe du har lyst til å lære mer om, så kan jeg anbefale deg å se på en annen video som jeg har lagt, så det ligger en lenke til. Den lenken finner du enten ovenfor denne filmen, eller ned forbi denne filmen, eller til siden. Det kommer an på hvor du sitter og ser denne filmen. Mange av disse såkalte oljekonene som kom hit var ofte høyt utdannet og ressurssterke, men de hadde gitt opp egen karriere for å følge mannen rundt i verden. En av de viktigste rollene deres var ofte som relasjonsbyggere. Når de var i vestlige land, så bodde de gjerne spredt i lokalsamfunnet, mens i resten av verden så endte det ofte at de bodde på egne avstengte områder, såkalte compounds. Selv om Norge også er et vestlig land, så kunne det være et kultursjokk å komme fra Texas til Rogaland. Det sosiale samværet var annerledes, og haugianismen sto sterkt. Men likevel så var det de som så mulighetene i disse innflytterne, som for eksempel kjøpmann Middleton. Han passet på å importere varer som de amerikanske husmødrene savnet, og på den måten så kom Pampers, taco og lønnesirup og mange andre nye varer til Stavanger. I 1970 så ble foreningen Petroleum Wives Club etablert av Catherine Wilkerson, Percy Carlisle og Lillian Taylor. De var alle tre gift med ansatte i oljeindustrien og bosatt her i Stavanger. PwC, som det ble forkortet til, var en type forening som ofte ble dannet i områder hvor det var mange nyinnflyttere på grunn av oljeindustrien, og hvor konene så et behov for å ha en plass å samles. Formålet til PwC var at «This club shall be a social, educational and philanthropic organization». Uansett hvor den ble plassert rundt i verden, så kunne disse oljekonene oppleve at den gjerne hadde det veldig bra materielt sett, med en familieøkonomi som var mer stødig enn omgivelsene sine, men at den opplevde kjedsomhet og ensomhet. Selv om det var de som hadde lyst til å jobbe utenfor heimen, så var det sjelden de fikk arbeidstillatelse. Når de kom til en ny plass, så var det gjerne en språkbarriere, de hadde ikke noe nettverk, og i tillegg så var mannen ofte vekke. Da kunne det være veldig greit å ha en organisasjon sånn som PwC, hvor en kunne omgås med likesinne i samme situasjon. PwC ønsket å hjelpe nyinnflyttere å finne seg til rette. De hadde et faddersystem, hvor nyinnflyttere fikk en buddy som hjalp de å finne seg til rette. Nye medlemmer fikk i tillegg en Stavanger-guide, et bykart og det siste nyhetsbrevet. Dette nyhetsbrevet inneholdt informasjon om aktiviteter som hadde, som for eksempel trening, kurs i håndarbeid, språk, bridge og lignende. Men i tillegg så inneholdt det informasjon om hva som skjedde i livet til de forskjellige medlemmene. Som for eksempel hvis det var barnefødsler, eller hvis noen var på sykehuset. Dette gjorde også at folk visste om det, hvis det var noen av de andre som trengte litt ekstra hjelp og støtte en periode. Som tidligere nevnt, så var relasjonsbygging en veldig viktig oppgave for oljekonene. En plass dette kom til uttrykk var på oljemesse ONS, som første gang ble holdt i 1974, og står for Offshore Northern Seas. Her jobbet oljekonene frivillig som vertinne. Foreningen organiserte også turer for medlemmene til inn- og utland. Og her var det en plass hvor den økonomiske situasjonen til medlemmene kom tydelig fram, for det var ikke så veldig mange andre som hadde råd til å reise til utlandet på denne tiden. Veldedighet var et annet viktig punkt for foreningen. De samlet inn penger til gode formål, som for eksempel Barnehjem Josefine Stiftelse og Landsforeningen mot rusmisbruk. I tillegg så jobbet de frivillig som tolker på sykehuset gjennom Røde Kors, og de arrangerte månedlige sosiale treff på Sandnes eldreheim. Dette ga de også en god mulighet til å øve på norsken sin. Når de først kom hit til Norge, så var det mange som opplevde at språket kunne være en barriere, at det var litt begrenset engelskkunnskaper blant lokalbefolkningen. Etter hvert, når mange av de hadde begynt å lære seg norsk og ønsket å øve på det, så kunne de oppleve det motsatte, at nordmenn heller ville snakke engelsk med dem.
PwC ønsket å bidra til et positivt forhold til nærmiljøet. Det var spesielt 2 arrangement de hadde som var veldig populære. Det ene var Halloween-karnevalet, som første gang ble holdt i 1974. Og så var det håndverksmessa Arts and Crafts Fair, som første gang ble holdt i 1977, populært kalt PwC-messa. De ønsket å bidra til kulturmøtet, men opplevde at de var litt preget av at en såpass stor del av medlemmene var fra USA, hele 70%, og 90% var engelsktalende. De jobbet bevisst på at de skulle fortsette å være en internasjonal kvinneforening, men det er litt usikkert på i hvor stor grad dette faktisk ble oppfattet av omgivelsene. Når PwC først ble grunnlagt, så var det kun for kvinner som var gift med menn som jobbet i oljeindustrien. Vi snakker om en tid lenge før partnerskapsloven kom, eller at samboerskap ble vanlig. Mot slutten av 70-tallet så åpnet den opp for at kvinner som selv hadde en tilknytning til oljeindustrien, og ikke gjennom ektemannen, kunne bli medlem. Det ble vurdert å endre navn til Petroleum Women's Club, men dette skjedde aldri. Etter hvert så mistet PwC mye av sin sentrale rolle. Samfunnet har jo endret seg, og i dag, når det kommer nyinnflyttere hit til landet for å jobbe i olje- og gassindustrien, så er det like mye mulig at de har med seg barn og en oljeekte mann. I tillegg så er ikke behovet for informasjon det samme når en kan finne alt på nett. Men PwC eksisterer fremdeles i dag. De har endret navn til People Who Connect. Det er åpent for medlemmer av begge kjønn, og en tilknytning til olje- og gassindustrien er ikke nødvendig. Men de har samme hovedformål, som er nettverksbygging og veldedighet.